Nå vet jeg jo at man i norske skoler antagelig fremdeles leser folkeviser, middelalderviser, som et ledd i norsk pensum. Mm. Men er det vanskelig å finne melodiene på dem? Nei, det er flere av disse folkevisene våre som for eksempel er gjengitt i Listøl og Mos samling, som man kan finne i andre sangbøker. Men man finner for eksempel bare ett vers, eller bare noen ganske få vers av dem. Mm-hmm. Og så står de da gjengitt i Listøl og Mos samlinger med alle versene. Og det er jeg tror det ville være lurt altså, om man innførte melodiene på disse tekstene som er pensum på skolen. Ja. For kanskje elevene ville få større interesse for vår folkevise diktning hvis de fikk tonen i tillegg.